Jeg har som mål å bli verdens beste skihopper. Holde den fordømte hofta nede. Hofta er en jævlig viktig muskel som de aller fleste skihoppere er for stiv i. Det er mange som begynner å bli ganske myke i hamstrings. Men det er alt for stiv i hofta og nedre del rygg som gjør at det blir rundt og bak likevel. Hofta er nesten viktigere enn hamstrings. Takk, bein. Ned. Alt for langt fram, Lindvik. Nydelig, Alvor. Litt vekk. Justeringer dere skal gjøre for å få det til å bli bedre fotkontroll. Push! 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 Igjen, push! Og slipp opp! Setter hæla i knea, presser ut, setter seg ned. Trykker på framover. Det er norske skiklubber, ikke sant? Så langt ut dere klarer. Holder litt til. Ypperlig. Og så slipper vi opp. Bytter partner. Bytter rolle. Jeg rister ut det hendene. Form, kjent kunstverk, som var på begynnelsen til en roman. Husker dere hva maleriet heter? Full titel. Albertine i politilegens venteværelse, helt riktig. Å satse på å leve av premiepengene resten av livet tror jeg en svært dårlig idé. Det ikke en idrett med alt for mye penger. Og jeg tror ikke akkurat det sånn at når du legger opp, så kan du bare lene deg tilbake og leve godt resten av livet på de premiepengene du har tjent opp. Så det veldig godt at du har denne skolegangen i reserve på en måte. Hun så briljant ut der hun sto oppe på trappen i døråpningen i lampelyset som strømmet ut gjennom de åpne dørene. Hun nå da, da hun gikk gjennom venteværelset, disse offentlige fruentimer som hadde genert henne da hun gikk inn, deres ansikter, deres klær, deres hatter. Hun har vist sleppevis person, hun sa en av dem litt forundret. Du har vel det da, sa et par andre. Og sånn slutter da historien om Albertine. Hvis det plutselig kommer snø da, så blir det kanskje mye trening, og da må du kanskje ha tenkt litt på at du fortsatt har en frist for serumene. Jeg sier at hvis det kommer snø og dere plutselig skal trene mye mer, så er det veldig dumt hvis du da samtidig skal gjøre mye på serumene ditt. Eller du kunne lese ferdig boka i kveld. Lese ferdig boka i kveld, men da kommer jeg jo ikke i seng før alt for sent. Og så starter hele uka med underskudd på søvn. Ja, det er heller ikke noe lurt. Ja, det er ganske dumt. Har du på vekkeklokk i morgen? Ja, du vekker meg når den vekker meg, ikke sant? Du vekker deg når den vekker deg. Du vekkes av at vekkeklokka mi vekker meg. Prøver å vekke meg. Og så kommer du inn og sier fra vekkeklokka mi ringer, og så kan jeg skrive vekkeklokka mi. Da håper jeg at du har kontroll over den uka som kommer. Ja. Ja. Here we go.
akkurat nå så er jeg dobbelt statsborgerskap, så jeg er både norsk og svensk. Så tidligere i våres så kontaktet landslagssjefen i Sverige meg og lurte på om jeg var interessert i å bli med dem og satse videre med dem og være med på det svenske laget. Skihoppingen i Sverige er ikke i nærheten av på det nivået som det er i Norge. Og det vil også si at det er på en måte færre utfordrere da, til eventuelle verdenscupplasser, VM-plasser. Ja, spørs om dette regnes som en datamaskin gjennom sikkerhetskontrollen, da. Eller ikke. Jeg føler til om man trenger å ta den ut og skal gå gjennom. Satser på at det går greit. Mange som har ambisjoner, mange som har lyst til å komme seg ut i verden, mange som har lyst til å være med og konkurrere på et høyt nivå. Rekker du når du kommer hjem? Neste lørdag. Ja, de har det. Ja, da tror jeg det var det. Let's go. Bestemålsprisen til dagens beste Akershus utøver, bestemt av coachen, med tre mål og godt effektivt arbeid. Vil jeg si at fire. Han har skort på slutten nå. Ja, fire mål, så er det en ganske liten tvil om at den i dag går til deg. Gratulerer. Kom så, bare gøy. Prøv å hjelpe deg sånn. Så må vi da også gi kallen til kaptenen. Da er det bare å si, 1, 2, 3! Jeg tenkte på de her nå at jeg skulle stå opp og hoppe litt tidlig og hoppe. Og hoppe, ja. Det er en spenning her. Jeg tror hvis du henger helt i tåa nå, du er litt skarp i låret og stuken i posisjon. Litt mer nedpå, men med god kontakt og rotert hofte. Det går litt sånn, Jørgen. Litt, men det er mye bedre. Det er i hvert fall push ned i underlaget. Thank you.
Jeg har som mål å bli verdens beste skihopper.